Ja, da er jeg spent, reporter. Hvordan går det med Tertnes? Ja, Tertnes er fortsatt veldig sliten, ser det ut som. Eller hvordan er formen, Tertnes? Du ser veldig sliten ut. Kan du fortelle oss noe om taktikken for å komme tilbake neste omgang? Det er ikke så veldig mye vettugt å få ut av henne akkurat nå, men stjernespilleren, jeg lurer på, kommer du til å starte neste omgang, tror du? Jeg tror vi setter tilbake til studio, kan vi?